Kjære alle valgkampmedarbeidere, tusen takk for en formidabel innsats. Vi kjenner ikke valgresultatet, men vi vet at Arbeiderpartiet har gjort en strålende valgkamp. Og det skyldes ikke minst deg og alle andre som har stått på frivillig for partiet. Delt ut roser, organisert husbesøk, stått på stand og gjort veldig mye annet for at Arbeiderpartiet har ført den fantastiske valgkampen vi har gjort. Jeg takker deg, du har gjort en strålende innsats. Tusen takk for at du har stått på for Arbeiderpartiet i denne valgkampen. Godt valg!